God morgen, eller god formiddag, eller hva man skal si. Tydeligvis har ikke jeg klart å vaske av meg all sminka si, men sånn skjer. Guro har nå kommet hjem, overnattingsgjestene har dratt, og jeg og Guro skal begynne en relativt lang dag med filming foran oss. Vi har i hvert fall en 6-7 videoer vi skal filme, så jeg bør jo på en måte kanskje gjøre noe med denne situasjonen etter hvert, men jeg har bare redigert vloggen sånn at vi skal få lastet opp den og lagt ut den nå som første prioritering, sånn at dere kan se vloggen fra i går, for at jeg orket ikke å redigere den i går kveld, og siden vi har hatt gjester nå på morgenen, så har jeg ikke redigert den da heller. Og det er liksom, for da prioriterer jeg gjestene mine. Men altså, vi har jo ikke noe fast tid som vi legger ut videoene på. Som regel så blir det lagt ut på morgenen, fordi det er det som passer best. For det er da vi en av oss drar på jobb, og da bare legger vi den ut. Men det er på en måte ikke vi som, vi har aldri sagt at, ok, vloggen kommer tidlig om morgenen. For det har vi bare ikke muligheten til å sette et tidspunkt på, for innimellom så kommer det tidlig, andre ganger så må det komme sent. Men videoene kommer jo, så det er... Den blir jo lagt ut etter hvert. Det kommer jo en hovedvideo etter hvert i dag også, men ikke riktig enda. Guro har gjort i stand til videoen vi skal filme. Eller første videoen vi skal filme. Det er noen sånne frokostmuffins, som vi har fått oppskriften av en av dere, som sendte oss den på Instagram, var det vel? Og så skal vi også få filme en mat på lørdag video til senere i kveld, som skal være vegetarisk, vegetariansk, vegetarisk, whatever. For jeg og Guro begynner jo nå, i morgen, så er første dagen i vegetariansk uka vår. Hva skal vi kalle det, Guro? Et eller annet uka vår. Vi skal, i hvert fall mandag til fredag, uka som kommer nå, fra i morgen, så skal jeg og Guro leve som vegetarianere, fordi at vi må ha det til bloggserien som kommer på søndag. Litt sånn, holdt jeg på å si, hva skal man kalle det, bare lettvintens skyld, så lever vi som det vi skal leve som mandag til fredag, fordi helgene blir litt annerledes, og nå begynner jul. Ja, vi må filme tingen, så vi må rekke å filme den på en måte før han skal ut på søndagen, så vi kan ikke inkludere søndagen, pluss at nå begynner julebordtider og sånne ting, og det er en del at vi skal bort en del, så det er lettere for oss å bare gjøre det mandag til fredag, og det er jo helt greit det. Så nå blir det mye utfordringer uka som kommer, ikke mye sånn, for jeg tror ikke det kommer ikke til å være vanskelig for oss å leve som vegetarianere, men vi kommer jo nå til å skulle inkludere litt mat i vloggene, og vi må da ha en vegetarisk mat på lørdag video, for det er liksom en del av dette matgreiene. Så den vi lager nå er ikke vegetariansk, men den skal også ut i morgen, fordi at vi hadde jo ikke noe mat på lørdag denne uka her. Vi har endelig fått lagt ut apartment tour! Woop woop! Guro! Vi har vært flinke, og samtidig ikke flinke, fordi at herregud så lang tid vi har brukt. Jeg tenkte jeg skulle vise dere, for at denne var jo en del av kostymet mitt. Jeg har lagd Snapchat-logoen fordi at jeg skulle ha den, fordi at siden jeg var kledd ut som et Snapchat-filter i går, så altså, det kunne jo bare se ut som jeg var kledd ut som en spåkone, så jeg ville liksom ha den her da, så jeg kunne gå med den sånn at de skjønte at det hadde noe med Snapchat å gjøre. Men jeg tror jeg har lyst til å sette den her i den kamerahylla våres. Bare sånn for at For å være helt ærlig, så var jeg litt stolt av den, for jeg synes jeg fikk dette veldig bra. Så da har jeg bare satt den inn i hylla her. Og så kan det være en del av YouTube-hylla våres. Ready for my close-up, Mr. Jones? Guro er hjemme! What? Herregud, bor hun her? Skulle tro de aldri kjenne. Så nå får vi filme litt. Nå tror jeg kanskje vloggen er ferdig med å lagre seg, så da kan jeg laste den opp. Jeg har en veldig fargerik hånd for øyeblikket. Jeg har nettopp filmet en video der jeg viser frem disse levestiftene her fra Makeup Mecca. Det er matte levestifter. Jeg kjøpte et sånt set de solgte på hjemmesiden si, der jeg fikk 12 levestifter, som jeg har lagd en video der jeg har vist dere alle fargene.
Og da blir man seende sånn ut. Dette er første gang jeg har laget en sånn type video, og det synes jeg egentlig var utrolig gøy å filme. Så det hadde vært morsomt å lage flere av. Men de her virker utrolig bra. Fargekvaliteten er i hvert fall veldig, eller fargevariasjonen, mener jeg, var veldig bra. Det er et par av dem som er litt like, synes jeg, men sånn skjer jo. Man trenger jo nødvendigvis kanskje ikke alle 12, men jeg har to stykker som jeg skal gi til mamma, som bare er farger som absolutt ikke passer meg, og så tror jeg en som jeg har lyst til å gi til Guro, og det er den rosaen i midten der, fordi at den ble litt for lys for meg. Men de er veldig bra, eller veldig fine farger, så jeg gleder meg til å prøve nå å se hvordan de er på, hvor lenge de holder og sånne ting. Kanskje jeg skal velge en farge å ha en first impression på. Det går. Vi skal filme en video der vi tester de her i dag. Vi fikk de her i bursdaggave av Helle, mener jeg, hvis ikke det var julegave. Og har ikke fått testet dem før nå, så vi skal lage en video der vi tester dem etterpå. Men før det så må vi ha noe å teste dem på. Så jeg skal lage sugar cookies i dag. Det har vi et blogginnlegg på, men jeg tenkte at jeg kunne vise dere i vloggen hvordan jeg gjør det. Det første vi skal gjøre er at vi skal blande 3/4 kopp med smør og 1 kopp med sukker. I oppskriften skal du egentlig ha usalt av smør, men det har ikke vi, så jeg kommer til å droppe salt i oppskriften på grunn av det her er salta. Så da bare tar vi det bort til KitchenAiden. Det kan hende det lønner seg å vente til smør har blitt litt mykt siden det skal blandes sammen, men vi prøver. Kadunk. Ja, for dette går ikke, vet du. Da har jeg fått kjørt sammen egg og sukker. Nei, ikke egg og sukker. Smør og sukker. Så skal jeg ha oppi da 2 egg og 1 teskje vaniljeessens. Og så skal det her mikses i 1 minutt. Nå skal vi ha oppi 3 kopper med mel og 3 kopper mel og en halv teskje bakepulver. De cookiesen her er veldig sånn fine hvis du skal ha temafest for eksempel, for det er veldig fine cookies å bare liksom dekorere sånn som man vil. Så da skal jeg ha oppi 3 kopper med mel. Jeg har en sånn halv kopp målegreie her, så jeg tar 6 av dem da. Det hørtes veldig mye ut, men det var det jeg fikk beskjed om. Så det er det jeg gjør, eller fikk beskjed om. Også en måte å si det på. Shake it, shake it. Oppi der. Okay, nå har jeg tatt 3, jeg lurer på om jeg skal blande det her litt, og så tar jeg resten etterpå. Når det er ferdig så er deigen litt sånn smuldrette, men vi skal trykke den sammen før han skal ligge i kjøleskapet litt. Skal vi se. Dette kan du selvfølgelig også gjøre smartere enn meg og gjøre det rett på benken da. Nå som jeg ser. Men kan du ikke bare pakke inn og så trykken? Det er sant. Da. Fordi at nå må den her ligge i kjøleskapet litt for å bli litt sånn kald. Fordi at da sitter den mye bedre sammen på grunn av smøret og sånne ting. Så jeg må bare prøve å sette den. Folkens, ta det her på benken først da. Sånn, men da bare pakker vi den inn, og så da pakker jeg den bare inn i vanlig plastikkfolie, og så skal den ligge i hvert fall en time i kjøleskapet. Vi gjør litt sånn nå. Ja. Fin måte å få ut aggresjon på. Yes. Men jeg har fått den av på stoffen. Da har vi her en vinforslag da. Oh yes! I'm talking to you. Du-du-du-du-du-du. Ja, what the hell is that? Det er den der geniale tingen som vi liksom har hengt opp bak her. Den ene vil ikke henge. Den stekespaden på.
de her ble så utrolig gode. Veldig bra. Eneste er at jeg og Guri må gi dem bort, for vi skal jo være vegetarianere fra i morgen. Og så tenkte vi ikke lenger, så vi har tatt liksom skinka i alle sammen. Men vi skal gi noen til mamma, og så skal jeg ha med noen på jobben. Men Guri tar med seg noen til det. Og så skal farmor få noen. Så det er vi jo all set. Pringles. Går du rundt bare i hele leiligheten og sier ting. Ja da. Nå skal jeg og Guri filme innkjøpsvideo fra når vi var på Nordby og Mossporten sammen med Kine. Så da er jeg har egentlig gjort det klart alt. Jeg må bare vente til Guri da, for Guri skal nå sette på dagens video til å begynne å laste opp. Det ser mye ut, men det er ikke så mye jeg lover. Litt er det da. Jeg fikk på et annet kjøpt meg morgenkåpe, som bare er noe av det deiligste jeg har hatt på meg ever. Og jeg har egentlig ikke hatt morgenkåpe på mange år, men jeg måtte bare kjøpe den her, for det var sånn der, jeg bare, den er så myk og deilig. Så, oh my god! Hva er det? Den var myk og deilig. Så da har jeg morgenkåpe til jula, og ellers så da, selvfølgelig, det er jo ikke bare til jula. Jeg har også... Hjelp. Jeg har også kjøpt en gave til kjæresten til Guro, men den kommer jeg selvfølgelig ikke til å vise frem, for han ser på vloggene for det første. Men det er en sånn gave som han skal få. Så er det nødt til å gjøre ferdig? Går det et annet sted, klart? Ja. Det er en gave han skal få... som han skal få i strømpa på julaften, som da skal være fra meg. Så da kan jeg ikke vise frem den. Jeg lurer på om jeg skal prøve å få pakka den inn så fort som mulig, egentlig, og bare sånn tilfra han kommer hjem her, og den ligger bare i posen. Det kan jo ikke skje. Men vi har kjøpt julepapir, har vi ikke det? Hvor står det nå? Hæ? Se på hvem? Nei, altså hvis du... Ja, har du ikke kjørt den gjennom Movie Maker før nå? Men hvor har vi gjort av det julepapiret vi kjøpte da? Her! Hvor er det vi kjøpte det rusta? I hvert fall, jeg synes det her var så utrolig fint. Så da har vi litt julepapir, for vi har også kjøpt ferdig julegaven til Kine. Som jeg tenkte at vi bare kunne fått gjort klar og pakket inn. Så den er klar. Hva skal vi kjøpe til Moi da? I don't know. I know nothing. Hvem er det som sier det igjen? Jo, det er han i Fawlty Towers, er det ikke det? Jeg tror det. Vi bør vel også prøve å tenke ut noe mat snart. Eller, er du ikke sulten? Jo, takk. Hva var det vi skulle ha til søtpotetfriesen? Sånne kyllingboller og saus. Det var det det var. Kyllingboller og saus. Vi må bli kvitt kjøtt vi har i kjøleskapet, sånn. Det ikke er der, altså... Det er ikke det at vi kommer til å spise det hvis det ligger der, men det er jo greit å få brukt det opp nå som vi skal være vegetarianer en uke. Guro og det skal på kino i morgen, og det minte meg på en ting. Altså, jeg skjønner hvorfor de dubba versjonene går, fordi at rent teknisk disse filmene er ja for de yngre. Men, hva med oss eldre som er yngre i hodet da? Altså, jeg har hatt så lyst til å se Trolls, og så sender de det bare med originalspråket 2 dager eller noe. Og nå resten av tiden som de sender Trolls, så skal de bare sende på norsk. I hvert fall ifølge programmet på nettsiden sin. Hva er det for noe da, SF Kino? Hallo? Hva med meg? Hva med meg som ikke har lyst til å se den norske versjonen, men har lyst til å se originalversjonen? Hva skal jeg gjøre da? Vente til han kom på film? Nei, jeg ville se den på kino. Og det samme skjedde med SVK. Den også gikk bare, altså SVK... Men SVK må jo snart komme på... Altså boka betydde så ufattelig mye for meg, at jeg hadde så lyst til å se den filmen på kino, men jeg har jo ikke lyst til å se dem snakke norsk, jeg har jo lyst til å se dem snakke engelsk eller amerikansk, eller hva det nå måtte være. Men... Originalspråk! Trolls! Jeg vil så se den filmen. Jeg har jo satt og så på noen klipp fra filmen her om dagen, og jeg bare... Jeg har lyst til å se den, og jeg har lyst til å se den nå. Men jeg har ikke lyst til å se den på norsk. Pia maler. Hun er i det kunstneriske hjørnet.
kunstnerhjørne. Og egentlig i kunstnerrammen. I'm picture perfect. Vi driver og filmer en DIY-video. Så... Ikke si hva vi skal lage da. Nei, nei. Det kommer jo til uka. Ja. Så derfor så må Pia male litt, og jeg sitter og skriver blogginnlegg og sånt, så vi jobber begge to da, det er fint. Klokka er nå 7:30. Er det 7:30 eller 8:30? 7:30. Fordi at jeg tenker for en time. Du må ta vaska. Ja, det må vi også. Nå har deigen ligget i kjøleskapet en time, da skal du ta den ut og ha den ute 10 minutter før du skal begynne å jobbe med den. Så nå er alt klart til at vi skal filme den videoen, så det her er da hvordan man lager cookie dough, sugar cookies. Du skal, når du skal steke kakene, så steker du dem i 8-10 minutter på 200 grader. Det kan du, jeg viser dere jo helt sikkert i vloggen hvordan dette her endte opp. Nei, forresten det gjør jeg ikke, for det må dere se på videoen for å finne ut da. Men da vet dere hvordan dere kan lage sugar cookies i hvert fall. En overraskende twist på vloggen. Dun, dun, dun! Hei! Mamma kom innom for hun skal ha med seg noen av disse matpakke-muffinsene vi har lagd. Og så har vi da klart å få med oss til å filme en video i tillegg. Ja, så, mer smakstester. Blir spennende. Ja, da. Jeg og Gura har vært flinke nå. Har vi filmet hvor mange videoer? 6? Vi kommer til å filme 8 stykker når vi er ferdige i dag. Kjempebra. Så jeg merker at jeg er litt sliten i hodet mitt, men det går. Så... Vi må bare nå få filmet, det er maling, filmet den siste. Hvorfor er jeg plutselig så veldig rød her da? Ja. Jeg er veldig rød på handa, men det er fordi det er levestift som absolutt ikke vil gå. Så det er kjekt. Brilletvinse. Ja. Mamma skal hjem. Ja. Nå skal du hjem. Tatt med deg muffinsene. Muffinsene er her, så ja. nå har jeg frokost i flere dager. Tusen hjertelig. Ja, de skal stå i kjøleskapet. Ja, de skal stå i kjøleskapet. Yep. Kjempebra. God natt, vloggen. Ha det. Ha det bra. Så snakkes vi. Det vi. Ja. Ha det. Nå er vi ute og slipper henne gjennom porten. Ha det. Ja. Da sier jeg god natt. Guro skal også si god natt. Night, night. Nå skal jeg bare sette meg ned og redigere videoen som skal ut i morgen. Guro skal gå og dusje før hun skal gå og legge seg. Det kan vi liksom ikke være så sene ut med videoen i morgen, så derfor så skal jeg redigere den før. Jeg lurer på om jeg skal se på en film før jeg legger meg også. Jeg må ikke opp så tidlig i morgen. Men jeg får i hvert fall redigere vloggen først. Vi ses i morgen. Tusen takk for at dere ble med på denne filmedagen. Og så snakkes vi. Jeg må legge frem meg PC-en, for ellers så får jeg ikke satt slengskisse. Guro, klart å si natta? Natta!